Terje Rød, tidligere ordfører i Elverum. God morgen og velkommen. Takk. Da du var ordfører, så var du kjent som en som ofte tok med gitaren og ofte sang litt da du skulle holde offentlige taler. Og nå har du da skrevet din første melodi, det vil si du har gjort det for noen år siden, men nå har du gitt ut din første plate til et dikt om fjellet. Hva slags dikt er det? Ja, det er Jon Østeng Hovs fantastiske dikt «Skal hilse fra fjellet». Et dikt som etter hvert har vært et folkeeie. Når jeg snakker om dette diktet til folk, så nikker veldig mange nå anerkjennelse. Ja, det diktet har jeg hørt, og det synes jeg er veldig fint. Mm. Og sånn var det med meg også. Du har betalt fra egen lomme dette her, og hvorfor har du gjort det egentlig? Ja, det var en drøm. Når jeg skrev melodien i 2007, det var en sen natt. Jeg satt og ventet på vår yngste datter, som var nykonfirmert og skulle komme med. Så var jo det en drøm da, om at dette her kanskje kunne bli noe også for andre. Og det var det. Jeg fikk Arve Ingmar Rød, en neve av meg, til å skrive et korarrangement. Og så har det jo da balla på seg etter hvert da. Og nå har vi da fått laget et opptak sammen med Nils Tore Enge, som er organist i Elverum kirke, og koret som jeg er med i, Canzona Nova i Elverum. Mm. Vi har med oss dikter nå, Jon Østeng Hov. God morgen. God morgen, god morgen. Du er jo kjent naturfotograf og forfatter, og dette diktet «Skal hilse fra fjellet» er jo blitt veldig kjent. Hva synes du om at Terje Rød nå har skrevet melodi til diktet og fått spilt inn CD? Det er bare glad for. Rett og slett bare glad for at det kan brukes. At andre vil bruke det. Det setter stor pris på. Så det tykte jeg var hyggelig, ja. Du har ikke hørt dette opptaket ennå, du skal få gjøre det nå på direkten. Er du spent på resultatet? Ja, det er jeg. Jeg liker jo dikter selv. Terje, hvor viktig er det for deg at dikteren nå liker det du har skrevet? Ja, det er jo en drøm i seg selv å få lov å høre Jon sier det han sier nå. For det er jo, jeg må si akkurat det samme, at det vi lager blir satt pris på, det er flott. Da skal vi høre «Skal hilse fra fjellet». Solist er Jonas Kvålshagen fra Lom. «Skal hilse fra fjellet, jeg kommer med bud. Det lyste så herlig der inne. På floene våga myrduna brud, men spindene lekte så. Det let i kvar busk, det var slikt et kor, og sang til mitt øre seg søkte, og rypa min elskede møtte mitt spor, hvor sti langs med bekken seg krøkte. Glittret i stryket, det blinket i bak, og gleden i brystet mitt bruste over auret. Thank you.
Det var Canzona Nova det, og solist Jonas Kvålshagen som framførte for første gang i radio. Terje Røs melodi til Jon Østeng Hovs dikt skal hilse fra fjellet. Og Jon Østeng Hov, hva syns du? Fantastisk. Sitter med klump i halsen. Og den tykte var stort. Tusen takk skal du ha, Jon. Det var veldig hyggelig å høre at du likte resultatet. Ja, takken skal du ha. Dette er jo dikt som brukes ganske mye i gravferdannonser og også i begravelser. Hva synes du om det? Ja. Jo, det er artig at de gjør noe som folk kan bruke i sorg og glede. For at det brukes også i konfirmasjoner, i bryllup og mange sammenkomster, vel? Så brukes det der det dikte, både som sång og som dikt. Nå får det kanskje forlenget liv ved at jeg er gitt ut CD da, av tidligere ordfører i Elverum, Terje Rød. Dette er jo første melodien du har skrevet, Terje Rød. Blir en one hit wonder, som det heter. En person som er blitt kjent for én sang, som kanskje livberger seg på den da. Ja, det tror jeg nok blir magert, men CD'en er tilgjengelig på Facebook-siden at det kan sånn Anova, så det er lov å håpe. Dette er NRK Hedmark og Oppland. NRK.